over. I wasn't born last night. I know these hoes ain't right. But you was blowing up her phone last night. But she ain't have a ring or not her ring on last night. Ooh, nigga, that's that nerve. Why give a bitch your heart when she rather have a purse? Why give a bitch an inch when Henger du først? Må vi se hva jeg skal kjøpe, da? Ja, ok, vi hjelper på lykta. Ok. Ok, takk. Hallo, dette B25. Og jeg mistenker at det salg med den faste pakkesvingen. Og så lurte jeg på om at du kunne komme og møte meg. Og det møtet skal skje nå, umiddelbart. Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were eight and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why hey, hey, hey! Dere er nå arrestert for selging av Øvrebø sjokoladeis. Den her er ulovlig, hvor du vet ikke. Jeg har ikke gjort det. Det er ikke. Sånn, sånn, sånn. Det er bare til å kjøre videre og sørge for at de skal leve av vann og brød. Øvrebøs chocolate taste. Ulovlig god.